Hallo folkens, og velkommen til en ny video på kanalen. Denne ukentlige vloggen har det blitt nå, tror jeg. Men, uansett, så har jeg fått en pakke som jeg tenkte jeg skulle unboxe for dere nå. Jeg skal også gå og klippe meg etterpå, så denne vloggen begynner med unboxing og klipp. Så dere ser hvor langt håret mitt er nå. Så får vi se hvordan det blir etterpå. Hva kan det være? Are you ready? Hvor er forsida? HyperX Cloud Fight Headset. Oh my lordy. Yeah. Dere vet hva dette betyr. Ikke mer iPhone-øreplugger! Må kanskje åpne denne her òg. To sek. Wow. Whoopsie. Her har vi headsetet. Shit, det var lyddemperen. Det var sinnssykt digg. Så slipper jeg de teite iPhone-pluggene her i hvert fall. Finally! Wow! Look at this! Jeg så på klippet fra når jeg ikke hadde klippet meg nå. Fy søren. Det er ganske mye forskjell her. Det er lenge siden jeg har vært så kort på håret. Shit! Dere tenker kanskje, nei Robin, hvor ble det av det lange, fine håret ditt? Det var dere som spurte etter det, ok? Bare se på alle de her kommentarene som sier at jeg skal klippe meg. Det var én kommentar som sa at jeg ikke skulle klippe meg, og det var fra min kompis Birk. Kanskje jeg skulle hørt på han. Neida. Jeg er ganske fornøyd. Det er bare litt sånn, ja, må drive og ta voks i det og style og sånn, og så vil det ikke stå der jeg vil at det skal stå, og ja, dere skjønner det, ikke sant? Uvant, men blir nok vant til det også igjen. Uansett, velkommen til nok en strålende dag på Sørlandet. Hvorfor er det alltid så dårlig vær når jeg vlogger for tida? Det er ikke noe gøy. Det er det dumme høstværet som har kommet nå. Men ja, jeg tenkte bare jeg skulle oppdatere dere på mitt fine hår. Så ser jeg dere når det skjer et eller annet spennende. Det var akkurat å ta den bussen igjen. Se på det været her da. Hvorfor tok jeg ikke bilen i dag? Fy søren. Jeg liker ikke dette. Ta meg til syden, please. Har akkurat vært på skolen, og nå skal jeg hjem. Skal jeg sette meg foran PC-en, ta en stream, ta det rolig. Ja, og håpe at det er bedre vær i morgen. A few moments later. Jeg satt og streamet, minding my own business, og så ser jeg på klokka. Og så ser jeg at det er 5 minutter siden jeg skulle kjørt, og det er til Helene, fordi vi skal spise hos mormor til Helene i dag. Så jeg har litt dårlig tid. Jeg vet ikke hvorfor jeg tok opp kamera og filmer i det hele tatt. Jeg må bare kjøre og gå! Change to magnifier. Selvfølgelig så er det tidenes kø i tunnelen her. Jeg stresset så mye og trodde jeg var sent ute. Du var sent ute? Ja, men det hadde ikke hatt noe å si. Jo, for hvis jeg hadde vært et team... Det er gøy å stå i kø, da. Er det? Er det virkelig det? Er du sulten? Ja! God damn! Nå var det deilig å legge seg i senga etter en hard dag på jobb. Grunnen til at han var hard, var på grunn av gårsdagens festligheter. Her er et lite sammendrag fra det. Å nei, ikke hva vi har på hodene våre, ok? Jeg vet ikke.
Me and my girlfriend. Hvorfor snakker jeg? Meg og Helene kunne ikke gå inn oppe, så vi tenkte at det var en god idé å sjekke om det var åpent nede. Det var åpent nede! Helene! Det var åpent nede! Vi kom oss inn! Ok! Fokuser. Helene? It's been a good night. It's been a good celebration of your girlfriend. Wait, what? Ja, det min girlfriend. Du aldri kan du bruke det klippet. Of your best friend. Nå er egentlig bare planen å pusse tennene, dusje, redigere denne vloggen og komme meg i seng. Ja, jeg vet at videoen ble litt sen, men det får bare gå, ok? Det får bare gå. Det er mye som har skjedd, som vanlig. Jeg føler jeg sier det hver eneste uke. Men sånn er det. Det er ikke nok timer i døgnet. Nei, faktisk. Men uansett, jeg håper dere likte denne videoen. Jeg håper det ble en video. Hvis dere likte videoen, smash like, subscribe, ding dong that bell, and I'll see you in the next one. Goodbye, have a... Hva er det han sier nå igjen? Hvem? Bye, have a great time!